Hallo folkens, velkommen til episode nummer 2 av Murderer Soul Suspect. Takk for enorm respons på første episode. Det var veldig stas å se at en ny skrekk, krim, eventyr, horror-serie ble godt mottatt. Og mange av dere som liksom hadde ventet på det lenge. Så shoutout til alle dere som liker denne type videoer. Det kommer mer utifra responsen, så kan vi bare gønne på. Dagens episode blir lang og god. Vi skal fortsette på hovedquest nå, fordi jeg så at det vi gjorde i går var en sidequest. Så ja, vi skal bare kjøre på, se hva som skjer. Og ja, satse på noen jumpscares. Jeg litt gira på å bli redd snart, så det var moro. Men hvis du liker serien så langt, så er det bare å kline til like-knappen. Abonner for enda mer, fordi det kommer kontinuerlig innhold. Dette blir en videoserie. Og ja, la oss bare hoppe rett inn i dagens video. Da er vi her, åpenbart. Denne fruen har stikket unna, fordi hun rett og slett fikk saken sin løst. Og vi var veldig snille. Vi var veldig flinke. Så vi skal opp til fjerde etasje nå. Når jeg sa det der at jeg var giret på jumpscare, så var jeg egentlig ikke så giret, altså. Oh, man. Det er mange av dere som sa sånn der, den serien her er for tam. Den var ikke kul nok, liksom. Men tro meg. Den her er kul nok. Fordi jeg har hørt syke ting om det greiene her. Men ja, vi bare tar turen opp. Jeg har også skrudd opp lyden litt, sånn som dere kan høre nå. Fordi det var noen av dere som mente at det var litt for lav lyd. Nå er vi på andre floor. Litt flashback, ja. Nei, nå er det barn igjen. Å, det er hun! Okay, nå skjønner jeg ikke en dritt. Hey, how the hell did it come back? Did I do that? Hey, come back! Those notes aren't for you. Sinna jente. Great. Looks like some sort of code or something. Ja, jeg vet ikke noe. Her er det du som må være smart. Yeah, well, I made it up to the fourth floor before the police cart away the evidence. Right. Jeg vet ikke om vi kan undersøke noe greier, ja. Men jeg aner ingenting. Oi! Ok. Jeg sjekker her, ja. Her er det noen mennesker. Hva er det her? Det ser som folk. Skal vi se. Hva er det du sier, da? Maybe she's getting too much sugar. I mean, that keeps kids awake, right? Ok. Snakker du om datteren sin eller noe? Spennende. Jeg vet ikke. Jeg hater barnelyder på sånne spill som det er. Ja, hvor er jenta? Jeg vil ikke inn hit. Hvor er hun? Er hun her inne? Nei, her kan ikke jeg gå, nei. Er det faren eller noe? Hallo, hva skjer, bro? Hey. You enjoy scaring kids? This little girl cost me everything. It was supposed to be a simple job. Easy money. So drepe? She's just a kid. It don't matter what she is. Her daddy owed too much to the wrong people. She was just an insurance policy. Is that where you come in? A simple snatch and grab. Wow! If everything was settled up, I'd let her go. I'm guessing it wasn't so simple. That may be. But she owes me now. And I ain't leaving till her debt is paid. Cut your losses. It may be a while. Ja, han virker som en idiot. I can wait. Okay, så jeg kan ikke stille det andre spørsmålet. I've got nothing but time, my friend. Han har en veldig rar holdning, men ok. Ja. Hvor er jenta? Jeg skjønner ikke hva de greiene her er. For det pleier bare å være i veggen, sånn som det her, liksom. Hello? Ok, da må vi prøve å komme oss opp til fjerde etasjen, da. Jeg trodde helt ærlig ikke at det spillet skulle være skummelt. Men jeg tror at det har potensialet til å bli litt skummelt. What the?
just shit? Hva i... Han her kommer til å bli spist opp av den demonen. Nei. If demons find you, they will hunt you down and suck your soul. Mer enn nok informasjon. La oss løpe. Ok, greit. The residue of ghost souls hides... jeg vet da, jeg vet ikke hva det betyr engang! Ok, greit. Ok. You can move between and hide objects. Ok, greit. Ja! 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 If demons can't find you for a while, they will stop checking and leave. Ok, greit. Hold R1 to see demons through the walls. Remember to always approach a demon carefully. Ok, greit. Ja. Hva er planen din nå? Ok, kan du stikke, eller? Kan jeg drepe den, liksom? Er det greia? La oss gå bortover igjen. Ja. Ok, hva, skal du stå der lenge, liksom? Jeg vil ikke det her! Ja, stikk, demon! Stikk, ekle greie! Kan jeg drepe den, liksom? Sånn! King Kong, jeg er best! Hva gjorde jeg? Hvorfor var han demonen nå plutselig? Hva skjer? Så mange spørsmål, så liten tid, så få svar. Men det der var det scary shit. Jeg bare killa den demonen, ass. Er det flere? Det er flere demoner her! Oh my god! Så det var ikke så lett, nei. Ok, jeg skal slakte de der. Er det flere oppe, eller? Eller kanskje vi er i fjerde? Nei, vi er i tre nå, ja. Ok, men vi må gjennom her. Åh, jeg trodde jeg var sånn pek- og klikkspill. Ok. De kan ikke se meg her. Jeg kom bort hit, da. Ekle lille djevel. Kom her, ja! Ja, kom her, ja! Ja, kom nærmere. Ja, bra det. Ok, greit. La oss eksekute den dritten her. Ja! Ja! Det gikk fint! Jeg gikk her! Jeg gikk her! Until nå var så mye lettere. Se da! Bro? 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 Å fy, de svarte granskene. Ja, hvorfor... jeg skal slakte han her også. Men hvorfor fikk ikke jeg eksekute han? Jeg var baken! Å, kom her da. Skal jeg slakte deg? Ja! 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 Jeg tok feil knapp! Jeg tok feil knapp! Oh my god. Oh my god. Ja. Det er feil, bro! Sånn! Kom deg bort! Ser ikke de gutta her det? Ok, fokus nå. Ja, bort med deg. Stikk! Full kontroll. Slapp av. Oh my god, det spillet her. Ferdig greier. Ok, greit. Oh no. Ok, han kommer ikke til å gå ut etter meg her nå. Nå skal vi approach den, så skal vi drepe den. Sånn! Ja! Ja! Og så der! Oi, shit. Hvor skal du, ja? Halla, bro. Hva skjer? Kose med boka di. Jeg skal drepe han her. Nei! Mamma! De er jo ikke lette å drepe, de her. Jeg er ikke der, bro. Hva er det den gjør? They will start checking hiding spots to find you. Ok, greit. Men du finner ikke meg nå.
Kan jeg løpe av gårde, eller? Kan du gå vekk? Kan du... Jeg orker ikke det her lenger. Ja, sånn er. Ok, jeg er ferdig med å være redd. Skal jeg bare drepe den? Hvis du gidder det her. Ja, bra. Nå stikker du. Ja, nå kan jeg de dyra her. Kom her, jeg skal seriøst slakte livet ditt. Nydelig. Og så approacher vi en stille. Tar det helt med ro. Ja! Og så skal vi bare... Ja, men i alle dager. Nei! Hvor lenge kan jeg overleve det her? Sånn, nå er det greit. Ja, men hvorfor får ikke jeg execute den der? Ok, greit, det er noe feil med det systemet her. Ja, kom her da, den lille djevel. Åh, så skummel du er. Kom her, ja! Jeg sverger. Det er ikke leik med meg, vet du. Du har kanskje prøvd å drepe meg, men det går fint. I still got control. Ok, hvordan sniker jeg meg inn på den? Ja! Og så BAM! HÄÅ? Hvorfor får jeg ikke til det her nå? Ja. Nå er det noe gærent her. Stikk da. Ja, drit i da. Stikk. Du er ikke noe fet. Hvis du gidder å komme bort meg nå, så er det bare taper. Du er forbanna taper, det er det du er. Er det så morsomt? Ja, bra. Tilbake igjen. Unnskyld for Facebook-melding. Det var 100% meg. Nå går du, nå stikker du. Det kan jo umulig være morsomt. Sånn, ja. Jeg bare må få vekk de demonene her før jeg gjør noe som helst fornuftig, for det her er latterlig. Hvis du gidder å hyle nå. Ja, moro. Han her var en pain in the ass. Ja, nå blir han her inne. Åh, så deilig. Åh, så fantastisk digg. Jeg ragequitter hvis du kommer bort til meg nå. Åja, jeg kan flytte på meg videre, ja. Åja! Da gjør det mening. Jeg trodde jeg måtte holde meg in character, ja. Ok, nå er det faktisk nok. Ja! Ja! Ah! I'm an animal! Sånn, vet du. Nå har jeg fått kontroll på de der spindelvev-dæmonene. Ikke spør meg om hvorfor jeg kalte det, men det... Åh, så deilig. Åh, av Watery. Jeg må egentlig ned. Skal vi se, jeg bare hører hva de sier. Jeg vet ikke. Er det en fest? Du suger dritt, faktisk. Og du, hei, hva skjer? Hei, det er... It's you. You're famous. Check out the TV. Ikke si sånn da. Thanks. Er jeg famos? Jeg vil se. Sånn, vet du. Det gidder vi ikke. Vi gidder ikke ha noe av det der. Men jeg så en sånn der greie nede. Jeg håper det er mulig at jeg kan gå ned. Digg. Ok, jeg skal bare kjapt ned. Fordi jeg så en sånn der peisgreie. Så hvis jeg bare tar en kjapp sviptur helt ned, så er det greit. Jeg vet ikke hva denne storyen er, men det er greit å ha med seg. Ok, men da beklager jeg, som tok rett og slett å bruke så lang tid på de poltergeiste, men nei, det er ikke det det heter. Ja, jeg beklager for at jeg brukte lang tid på de der hersens dritungen i hvert fall. For de var litt pain in the ass, det må jeg innrømmes. Jeg synes det var noe her inne. Der ja!
Fint. Sånn. Og jeg kan ikke komme gjennom der. Nei, men da har vi den. Så det er det der, det er ekstra stories, liksom. Fett. Men da var vi i 3. etasjen nå, og da må vi opp i 4. etasjen for å finne ut av hva som skjer der oppe. Nå jogger han litt også, ja. Vært litt så produktiv i dag. Jeg lurer på hvor mye liv vi har, for vi døde jo ikke av de greiene der. Selv om at vi ble satt på x antall prøvelser, vil jeg påstå å si. Nå kan vi ta oss en liten tur gjennom South Stairwell. Stairs her. Og så ser vi om det er flere dæmoner i 4. etasjen her nå. For vi måtte jo gå gjennom hele driten. Vi kan ta en liten snakkes med han Kjomin. Det var ekkelt. Æsj, av meg. Nei, kanskje. Vi er riktig etasjen, ja. Stemmer. Men jeg visste ikke at vi kunne holde inn R1 for greier og greier. Her har vi noe bevis. Julius Thoughts. Her kunne vi også gått inn og herje. Men det lot vi være. Selvmord jo. So which was it, electrocution or slit wrists? The razor. It was only supposed to be the razor. That's what the voices told me. The music was just something to focus on until I bled out. So the radio was just an accident? I started the cut. The warm water made my skin so soft, but I couldn't go through with it. The radio slipped off the edge when I was getting out. And I didn't want to die. It was the voices in my head that wanted me dead. I'm sorry, kid. Ja, ja. Sånn er livet. Men han vet jo hva som skjedde. Hvorfor er han i livet? Har han også noe uoppgjort? Jeg så deg, din lille djevel. Husker jeg prosesser kona? Ok, så hun har ikke noe tanker, nei. Greit. Hallo, du, ja. Kjedelig. Men vi kunne gjemme oss i han, da. Det så jeg jo. Så hvis vi går igjennom her, er det noen flere jumpscares nå? Jeg kommer til å drasse skjermen hvis du våger å putte sånn demo. Boys, what's up? Ok, folks. I need you to keep your distance from the scene here. What happened up here? I'm afraid that's God. Why can't I think of anything original to ask? Don't want to be outside alone now. Fair enough. God, why don't they just tell us? Fordi det er top secret. Hva er det Mr. Cop lurer på? Why does everyone need the gory details? Folk er nysgjerrig. Ok, så han er veldig autoritær akkurat nå. You seen that little girl that lives here? If she turns up, you come find me. Got it? Baxter looking for the girl. Det er hun der jenta som vi snakket med nede, som han tok og kødda med som konsekvens. Ikke den type kødding. Kødda med i form av et eller annet uoppgjort med faren. Det er gønneren til han skurken, det. Ei! Mamma hadde aldri gitt meg en gønner, men ok. Det er greit. What was the killer doing here in the first place? What did I miss? Ok, så da må vi finne the answer. 0 av 14 clues. Ok, greit. Så da har vi noen clues her. You can reveal the residue of memories. Ja. Ok. Searching, 100%. Searching. Purposeful. Jeg er god! Ok. Så det var én. Noe gøy her inne. Her har vi... Clue. Det ser ikke ut som at det var noe viktig. Her har vi noen greier. Kids psychological drawings. Ok, greit. Vi har ikke noen clues til å finne ut hva han skulle gjøre enda.
Her har vi noen greier. Packing or unpacking, ok. Spennende. Så da har vi nok av bevis her inne, tenker jeg. Her har vi jo clue. Men var det den han tok med ut? Det var det ikke, tror jeg. Skal vi se her nå. Har du noe positivt å si? Hvem er disse tenantsene? Der har vi en bag. Får jeg researcha den eller noe sånt? Nei, det gjør jeg ikke. Her har vi noen greier. Si meg lite, men ok, da har vi enda et hint. I don't know how this will end. The killer is an enigma to the police and a lurking shadow in my own life. If only I can keep Joy from harm, I would do anything, even push her away, if it meant pushing her to safety. Okay. Det er litt mye random clues, jeg merker. Skal vi se, her har vi noe shattered glass. Her hoppet vi ut. Eller ble dyttet ut. Hoppet ut, ble dyttet ut. Ok, så vi hadde en fight. Og han endte opp med å vinne ved å dytte oss ut. Her har vi noe klær. Oi, enda en. Så vi hadde jo en fight, men jeg innbiller meg at vi hadde en samtale først. Spiritual, ok. Enda en. Og hvem er du? Hiding. Frightened. Watching. Så er det det? Jeg prøvde å være helt bak. Jeg prøvde å redde hun her. Eit. Det kan være en signifikant informasjon. Ok, så jenta var nervøs. Hadde vi noen relasjon til denne jenten, må hun tro? Jeg vet ikke. Men jeg føler at vi nesten har nok hint her nå. Til å gønne på. Ok, vi prøver. Jeg vil si at, why was the killer here? Searching. Og hun. Privatetterforsker Edulius Maximus. Og så kommer vår karakter inn bak, jeg er rimelig sikker på. Man. Turn around. You're under arrest. Wow, han slo hardt, ass. Hvorfor bank, jo? Hvem er det her? Er det en mutant, eller? Hun kommer til å rømme unna nå, da. Der! Han her er massiv, jo. Forbannet svær, sterk og... Ja. Og så har hun rømt ut vinduet eller noe. Men! Hvem er denne jenten? Det er spørsmålet. Var han etter den? Where'd she go? Hoo-hoo-hoo! Det finner vi ut av i neste episode av Murdered Soul Suspect? Ja, jeg tror det. Men uansett, så håper jeg dere likte episoden. Vi hadde noen sånne cheeky jumpscares der, dæmoner som jagde oss. Samtidig som at vi fikk ganske bankers svar på det vi... Rett og slett hadde ønsket å få svar på. Så ja, spennende. Vi så hvordan vi døde. Fikk en ny karakter inn i boka. Og Baxter skal lete etter denne jenta også. Det kan enten være sidequest eller primary. Det kommer vi tilbake til å se. Men i hvert fall så håper jeg dere har likt dagens episode. Så snakkes vi i en annen video en helt annen gang.
Husk å like videoen hvis du ønsker å se enda mer. Det er også svært essensielt. Love you people. Vi snakkes.